nå ble jeg rørt! Da kan jo dere ta klesvaska da, mens jeg går og lager kjøttboller. Å, dæven, nå fikk jeg veldig vondt i ryggen! Feriekramper! Her er gaven vår til deg, mamma! Tararam, tam, tam, tam! Jeg dæver! Har dere sett en guttunge som heter Marco? Jeg har sett det eneste menneske siden vi kom hit! Du har feil, guttunge Maga Khan! Jeg vil ikke kaste bort mer tid på disse ynkelige skapningene! Dere to skal prise dere lykkelige for at Maga Khan ikke vil bruke mer tid på dere! Dra til havs og kom aldri mer tilbake hit! Ellers! Kom, min dronning. Ta opp jakten på guttungen Maga Khan. Jeg holder meg her i nærheten, i tilfell han velger å flykte denne veien igjen. Nei. Jeg tror ikke mitt eget øye. Jeg har funnet den magiske diamant. Hvis jeg var kongen på havet, jeg ville seilt med vinden og bare drømt meg bort. Det beste var gjemt unna den magiske diamanten på en sikker plass før Maga Khan kommer tilbake. Kongen på havet, her er han. En sort og sint. Bare fortell meg hvor den magiske diamanten er, så skal jeg love deg at Maga Khan aldri vil forfølge deg igjen. Men er det som er problemet? Han er forsvunnet. At det var? Den magiske diamanten er forsvunnet. Prøver du å lure selveste kaptein Sabeltan? Men jeg snakker sant. Jeg trodde han gjemte ham på et sikkert sted. I de buskene er borte. Men noen må ha tatt ham. Død og pine. Hva gjør vi nå, kapten? Hvis guttungen snakker sant, så kan de ikke ha kommet langt. Vi tar opp jakten på dem.